Det her er en kort gjennomgang om hvordan du kan skaffe deg en konto på Thinkable for å begynne å programmere mobilapper. Så i Google så skriver du inn Thinkable X med en X, så kommer du fort frem til rett nettsida. Så det er denne Thinkable. Når du kommer dit første gangen, så kan du enten logge inn med Apple eller med e-mail. Og i noen tilfeller også med Google. Da vil den jo merke at du logger på med Google, og da kommer den opp med det her. Men vi skal ta sign in with e-mail der. Så skal jeg oppgi en e-mailadresse som jeg nettopp har lagd. Du kan bruke den adressen som du har på skolen. Og det som skjer da, det er at den sender en e-mail til din e-postadresse. Så må du gå til den e-posten og finne den mailen de har sendt. Det skal vi se på hvordan vi gjør om et lite øyeblikk. Her ser du at den sier jeg har sendt en e-post til den adressen. Så hvis du klikker på koblingen i den, så vil du bli logget inn. Så når den e-posten er sendt, så kommer den inn i e-postmappene dine, og da får du to e-poster. Og her er den første e-posten som er om litt om det. Og så er det en annen e-post som sier sign in to Thinkable. Og da kan du klikke der for å logge inn, eller du kan gjøre det jeg gjør nå. Høyreklikk, og så kopier linkadressen. Så gå tilbake til der du søkte deg inn på Thinkable. Og så limer du inn den adressen i adressefeltet over. Her så velger du lim inn og gå til. Og da vil den neste Thinkable åpnes opp for første gang. Og da må du svare på det her spørsmålet. For meg så er det vel den der parent or teacher, men du kan jo velge noe annet. Men det har ikke noe å si hva du velger der. Får en sånn liten gjennomgang av hva Thinkable er for noe. Man kan se gjennom det. Skal se litt nærmere på det. Når du bruker gratisversjonen, så er alle dine prosjekter public, altså offentlig. Det vil si at alle kan se de prosjektene, men de kan ikke endre dem eller forandre noe av det du har lagt inn der. Dette er litt viktig. Download the Thinkable Live app. Det er en sånn hjelpeapplikasjon som du laster ned til din mobil eller ditt nettbrett, sånn at du kan se det du har programmert på nettbrett eller mobil. Så det kan vi gjøre med en gang. Vi kan trykke på Download on App Store. Det er for iPhone og iPad. Da kommer du til en side som Thinkable har her, og hvis du da velger Download on the App Store, så går den rett til App Store. Da må du logge inn da, og så installere den appen da. Så hvis du har en Android-mobil, så går du til Google Play. Og så installerer du Thinkable Live-appen på mobilen der. Som du ser så har jeg installert den allerede, så for meg står det installert, men på Google Play, som jeg er mest kjent med, så fungerer det sånn at du trykker på installer hvis den er kompatibel med enheten din. Det er den jo i de fleste tilfeller. Og så vil det gå en stund, så vil den automatisk bli installert på mobilen. Hvis du nå går tilbake til Thinkable, eller Got It, så ser du at her er det jo ikke noen prosjekter, så du har ikke begynt å gjøre noen ting. Men under her så finner du noen eksempler på prosjekter. Så her, hvis du trykker der, så kan du begynne å kode. Det skal vi ikke se på riktig enda. Det andre vi ser her, det er Top Community Projects. Som også er en sånn oversikt over prosjekter. Public Gallery, det vil jo være ting som alle kan se på.
Og My Data Sources, den brukes til å legge til databaser eller Google regneark. Og det et par online databaser du kan bruke. Vi kommer tilbake til det når vi har holdt på I god stund med Tankable. Så hvis du nå går tilbake til My Projects, så kan du begynne å lage et prosjekt med en gang og trykke på Start Building der. Det må du gjøre hver gang du lager et nytt prosjekt. Du må gi prosjektet ditt et navn, og vi kan kalle det første prosjektet for bildeviser. Du kan prøve å velge private der, men det går ikke, fordi du må oppgradere til pro, og det koster penger. Så det ikke gjør, du bare tar og skriver bildeviser, og trykker create. Da ser du at det prosjektet blir lagt til. Så får du nå flere intro her med oversikt over plattformen, en demo-app, step by step. Du kan se gjennom det her hvis du vil. Jeg velger å ikke gjøre det akkurat nå, for jeg skal forklare de her tingene I neste video. Hvordan den skjermen bygd opp, og hvordan man bruker Tankable. Okay.